barnebarn på vei. Men du var fortsatt bare en kul på mammas mage. Vi hadde jo sett den kulen vokse noen måneder, så jeg trodde at jeg var forberedt på den telefonen som jeg visste skulle komme og fortelle meg at barnet var kommet. Men den kvelden at den telefonen endelig kom, så visste det seg at jeg var ikke forberedt i det hele tatt. Jeg tror jeg både stammet og stotret, og så til slutt så fikk jeg spurt, hva ble det? Da fikk jeg vite at du var kommet og at du var en gutt. Et par dager etterpå så skulle jeg opp på sykehuset og se deg for første gang. Og da skjedde det noe som jeg aldri kommer til å glemme. For da jeg kom inn på rommet til deg og mamma, og så deg ligge på senga ved siden av mammaen din, og så min lille jente hadde blitt mamma, da kjente jeg at jeg fikk en sånn ufattelig godhet for deg. Der og da så ble jeg rett og slett fryktelig glad i deg, Nikolai. Og jeg visste allerede da at jeg kom til å være like engstelig for deg som jeg har vært for jentene dine. Om du kom til å få venner, hvordan du klarte deg på skolen, om du fikk være frisk. Og nå har du jo visst at de bekymringene var jo litt grunnløse, men hvordan er det ikke da? Vi damer, vi liker å bekymre oss litt da. Så du kan si, jeg hadde ikke akkurat gått og lengta etter å bli mormor da jeg ble det, fordi 3 år før så hadde jeg selv blitt mamma igjen til lille vår der nede. Og det er jo sånn at det er alltid den som har minst i en familie som får mest oppmerksomhet. Og så vår, hun var jo vant til å få min og alle andres voksne fulle oppmerksomhet. Og det var ikke så veldig stas for henne skulle dele den med deg. Så hvis jeg satt og holdt deg, så kunne hun si, åh, mamma, ikke si sånn på han da. Og så ble du litt større, og da kom det, æsj, mamma, han sikler. Og så ble du enda større og kunne leke litt. Og da var det, åh, mamma, han bare rullegger. Så du var ikke populær hos tante vår da. Men for deg så var jo det store på denne jorden å komme til tante vår og få være der og leke med henne. Så du har funnet deg litt av hvert for å få lov til det. Du har blitt sminket til det ugjenkjennelige. Du har blitt kledd opp i jenteklær, og du har blitt lagt i dukkevogn og trillet rundt og mye, mye annet rart. Jeg husker en gang at du skulle komme til oss. Og akkurat den dagen så hadde tante bestemt seg for at du skulle i alle fall ikke opp på rommet hennes. Så hadde det seg sånn at hun hadde akkurat fått nyss om at du hadde blitt redd for spøkelser. Så den smarte tanta, hun klippte ut hvite spøkelser av hvitt papir, teipet det under den åpne loftstrappa, og varskode deg at kommer du opp på rommet, så tar spøkelsene deg. Og der sto jo du selvfølgelig i bånd av trappa og gråt og modige tårer, og jeg tror kanskje det satt deg tante på rommet sitt og gåtta seg noe gruelig over at nå hadde hun vært veldig smart. Men heldigvis så har dette gått seg til. Det er så fint å se dere to nå har blitt så gode venner, ikke minst gjennom den cosplay-gruppa som dere er medlemmer i begge to. Kler dere ut i fantastiske kostymer, spiller i videoer og reise rundt og kom sammen med Melissa her. Hei, Melissa. Og Ulrik. Og med disse konene har jo Marielle og jeg også måttet være med, enten sammen eller hver for oss. Da har vi sjåfører og kokker, kostymereparatører, ja, smøreteam og bakkemannskap, så dere kan konsentrere dere om å ha det gøy på konene. Det at Marielle og jeg ble småbarnsforeldre med bare 3 års mellomrom, det har jo gjort at vi har fått oppleve ting sammen som vi ellers aldri ville ha fått opplevd, hun og jeg også. Så kunne vi si til hverandre, nei, skal vi ta med oss ungene og gjøre noe? Så glemte jeg på en måte at hun var faktisk, ja, barnet mitt, hun også. Og sånn har det jo blitt turer til Disneyland i Paris og Østtur til Krakow, pinser du ut i Bergen med en hel dag i akvariet, vi har vært på Disney og Nice og Walking og Dinosaurs og masse, masse annet rart.
Vi har fått oppleve en del sammen på disse turene, Nikolai. Og i teateret de to årene jeg var instruktør der, da har vi mye moro sammen. Du tar instruksjon ufattelig bra. Og i fjor så ble jeg jammen arbeidsgiveren din. For da fikk du sommerjobb i dyrebutikken, og der var du en meget stødig kar å ha i kassa. Og det jo grunnen til at den jobben har du fått i år også. Husker du hva du sa til ho jenta når du kom på skolen, og hun fortalte at jeg i klassen din som sa at jeg har fått visakort. Og så sa du, hva det da? Jeg har fått skattekort. Så Nikolai, vi har hatt mye moro, og mer skal du forhåpentligvis bli. Du godgutten til Momo, som du sier, og da oldemor har spurt deg om når du skulle slutte si Momo og begynne å si mormor, så sa du, jeg skal si Momo til evig tid. Og det synes jeg var så koselig, for det beskriver litt av den der forholdet som du og jeg har. Jeg sa i begynnelsen at jeg ikke var helt klar å bli mormor når jeg ble det. Men, Nikolai, jeg så glad for at du kom. Og mitt liv har blitt mye rikere fordi at du i det. Og til slutt så vil jeg si at jeg håper du vil lykkes med det du velger å satse på. Hva det enn husk på det, Nikolai. Verden full av muligheter. Og du en av de. Så lykke til videre, og takk.